Mitt spørsmål det går også til finansministeren. Jeg registrerte at finansministeren i sitt første svar la vekt på at noe av det viktigste vi gjør er å legge til rette for bedrifter og arbeidsplasser. I januar så gikk næringsminister Trond Giske høyt på banen, og ifølge Dagens Næringsliv så vil han fjerne formuesskatten for, sitat, «bedriftene er i en knalltøff konkurranse med andre land», sitat slutt. La meg legge til at det er ikke bare bedriftene som er i konkurranse, men også land konkurrerer for å tiltrekke seg privat kapital, som kan bidra til å bygge ut og investere i bedrifter og trygge arbeidsplasser. Regjeringens svar på denne utfordringen så langt, det har vært å doble skatten på arbeidende kapital. Og arbeidende kapital, det er den kapitalen som eierne skyter inn i bedriftene, og som skal bidra til verdiskaping og arbeidsplasser. Og det er en skatt som bare legges på norske eiere, og som må betales helt uavhengig av om bedriften går med overskudd eller med underskudd. Og dette har skjedd til tross for at regjeringen også vet at det private eierskapet kanskje betyr aller mest i Distrikts-Norge, på Vestlandet og i Nord-Norge. Jeg registrerte, at LOs leder, Roar Flåthen, uttalte til VG i februar at, sitat, «Det er ikke til å komme fra at en del eiere i små og mellomstore bedrifter må ta ut mer i utbytte enn normalt for å betale formuesskatten», sitat slutt. Det betyr kort sagt at eiere må tappe bedriften for kapital, selv om bedriften går med underskudd for å betale formuesskatt. Når, vil finansministeren følge opp utspillet fra sin egen næringsminister og fra LOs leder? Statsråd Johnsen. Ærede president, i det refererte intervjuet så sa også LOs leder noe i fortsettelsen som jeg tror det er viktig å ta med seg for helheten. Nå har jeg ikke sitatet direkte i hugget, men jeg vet omtrent hva som stod der. Og det var at han ga uttrykk for at han kunne være med på en utredning om såkalt arbeidende kapital, forutsatt at den kunne holde oppe statens proveny, og forutsatt at de rike fortsatt kunne betale skatt i dette landet. Det er helheten i LO-leder Roar Flåthens utsagn på det området. Dette har vi vurdert i forbindelse med evalueringen av skattereformen. Der kom vi til at vi ikke ville gi fritak for såkalt arbeidende kapital, fordi at det er vanskelig å skille mellom hva som er arbeidende kapital og ikke arbeidende kapital. Realiteten av det ville ha vært at du hadde måttet fjerne hele formuesskatten, og det er for så vidt Høyres primære mål, er å fjerne hele formuesskatten. Der går det en ganske skarp skillelinje i norsk politikk mellom de som ønsker å fjerne formuesskatten, og dermed også de gode fordelingsmessige effekter som formuesskatten har, og det å oppebære formuesskatten. Så for helheten sin skyld også, ærede president, hvis du ser på resultatene i norsk økonomi, så er det faktisk slik at Norge har den laveste arbeidsledigheten i Europa. Vi er blant de som har den høyeste yrkesdeltagelsen. Og hvis du ser på produksjonsutviklingen i Norge etter finanskrisen, så viser det at Norge faktisk har gjeninnhentet seg raskere enn land som det er naturlig å sammenligne seg med. Så jeg tror ikke det er så hakkende gærent, for å bruke det uttrykket, ærede president, å drive produksjonsvirksomhet i Norge, skape nye arbeidsplasser, og ikke minst sørge for at det også går bra for bedrifter i dette landet her. Sanner til oppfølging. Finansministeren har åpenbart både tygget, tenkt og konkludert, og svaret er at det ikke er aktuelt. Det var mulig i Sverige å fjerne formuesskatten på arbeidende kapital. Og min erfaring med Finansdepartementet, det er at det er mulig hvis man vil. Hvis Finansdepartementet og finansministeren vil, så er det mulig. Så sier finansministeren at det er ikke så hakkende gærent. Vel, si det til pølsemaker Albert Idsøe, som i Stavanger Aftenblad stod frem og fortalte om sin bedrift, som går med underskudd, men hvor han allikevel da må betale mye i formuesskatt, og ikke bare formuesskatt, men må også betale skatt på det utbyttet han tar ut. Det han betaler skatt på, det er bygningsmassen. Det er pinnekjøttet som lå på lagre i påvente på å bli solgt.
Det er det han må betale formuesskatt på. Mener finansministeren at det ikke er et problem for produksjonsbedrifter som Albert Idsøe? Statsråd Sigbjørn Johnsen. Ærede president, i 2003 så hadde vi en borgerlig regjering med en finansminister fra Høyre. I 2003 la en tidligere finansminister fra Høyre fram en utredning som skulle være grunnlaget for den skattereformen som kom fra 2004 og utover. Der foreslo det såkalte Skaug-utvalget å trappe ned formuesskatten, men øke eiendomsskatten tilsvarende. Bondevik-regjeringen med Høyre i Finansdepartementet hadde hatt en mulighet til å både redusere formuesskatten og fjerne formuesskatten dersom det hadde vært politisk vilje til det, ærede president. Det som har skjedd er at etter at denne regjeringen tok over, så har andelen som betaler formuesskatt i Norge gått ned fra 34 til 17%. Altså vi har tatt et langt steg fremover i å gjøre formuesskatten mer rettferdig. Og det er også gjort slik at små og mellomstore bedrifter faktisk også har hatt nytte av den endringen og omleggingen av formuesskatten som denne regjeringen har gjort. Så politisk vilje, ja, men den viljen var ikke tilstrekkelig til stede i den regjeringen som regjerte fram til 2005, ærede president.